Han er ikke mye rettskant, han her. Det er han, han var bare fritt på de der kjeglene og liksom, åja. Ja, det er godt. Oi, han skal ikke komme her og spise mat i den. Åja, det er det han tenker på. Åja, det er så mye. Nå får maten.